La oss forberede oss til norskprøvene på B1, B2-nivå. En abonnent har skrevet til meg og lurer på om jeg kan snakke om tre typiske temaer som kan komme på norskprøvene. Så jeg skal prøve å besvare dette her så godt, slik at du får de argumentene du trenger og det vokabulæret. Hva synes dere om at foreldre deler bilder av barna sine på sosiale medier? Jo, jeg tenker at det har først og fremst å gjøre med hensikten, altså hvorfor deler foreldre disse bildene. Er det for å vise frem barna sine? Se her, se så flinke, fine, pene barn jeg har. Hvis det er det som er formålet, så tenker jeg at det ikke er sunt for barna og deres selvbilde. På denne måten viser vi barna at jeg viser deg frem bare når du smiler pent, eller gjør noe viktig, eller gjør noe annerledes, og det kan være med på å gi barna et dårlig selvbilde. Så jeg tenker at foreldre må være veldig oppmerksomme, vare på hvorfor de deler. Og hvis de deler for å skryte, så tror jeg egentlig ikke barna har godt av det. Men på den andre siden så er det veldig vanlig for de fleste å bo langt fra familien. Mange flytter, enten som flyktninger eller som arbeidsinnvandrere, eller at de bare flytter for å oppleve noe annet en periode. Og da er det ganske naturlig å ha lang avstand til da våre nære og kjære. Og da er jo da sosiale medier en veldig fin måte å holde kontakten, og da også vise bilder av barna våre og hvordan det går med dem, og hvor fort det egentlig går. De vokser jo, og det, tiden går jo som bare det. Så jeg tror det har med hensikten å gjøre. Hvorfor gjør de det? Og så tenker jeg det har også å gjøre med hvilke plattform vi bruker. Er det sånn at alle kan se, og hele verden kan se? Har barnet ditt egentlig godt av det? De blir store en gang, og de vil jo da utvikle egen personlighet. Og da kan det hende at de ikke er så glade for å ha så mye av deres barndom postet i diverse medier. For det er veldig vanskelig å fjerne det vi poster. Så vi må tenke på hvorfor, og vi må ta hensyn til barna. Vi må tenke også at de kommer til å leve et langt liv, og hvor mye av dette her vil de egentlig ha, altså ut i det offentlige. Dette her, det er måten jeg ville ha svart det på, og det er faktisk sånn jeg praktiserer dette her med mine egne barn. Jeg har sluttet å legge ut bilder og klipp av dem, nettopp fordi at det bør være opp til dem. Når de blir store, så kan de ta den avgjørelsen selv. Og enten bli veldig aktive og poste mye, eller så kan det hende at de ikke ønsker det, og at de ønsker å leve et mer privat liv. Så ja, de er barna våre, men vi må tenke at de har en fremtid, og vi, selv om de er barna våre, så eier vi dem ikke, og de kommer til å utvikle egen identitet med egne preferanser og egne ønsker, så vi bør være oppmerksomme med vår oppførsel på nettet, i hvert fall når det kommer til dem. Neste spørsmål. Bør barna ha regler eller begrensninger for skjermbruk? Jeg har laget en video om dette, video nummer 5. Der har jeg faktisk skrevet en argumenterende tekst om vi bør redusere barnas skjermforbruk. Ja, bør vi begrense det eller ikke? Jeg tenker det er veldig avhengig av barnet og hvor mye de er på nettet. Ikke alle barn ønsker å være på nettet hele tiden. Det finnes fremdeles mange barn som ønsker å være ute og leke og klatre trær. Men samtidig så ser vi også at det har oppstått en skjermavhengighet, ikke bare hos barna, men generelt i befolkningen. Og dette her igjen varierer fra person til person, fra foreldre til foreldre. Noen ønsker å være veldig strenge. Personlig er jeg ikke så streng. Jeg tenker at vi må få barna til å forstå hvorfor det ikke er bra for dem å være så mye på nettet. Så det å skape en forståelse for meg er bedre enn å lage kontrollregime. Jeg tenker ingen har godt av å bli kontrollert hele tiden. Jeg personlig tenker at vi må forklare, vi må skape forståelse, og vi må også passe på å
aktivisere barna. Så istedenfor å si nei, du får ikke lov til å være på iPaden, nei, du får ikke lov til å spille, så kan man heller si du, la oss ta den fotballen og gå ut og sparke litt fotball sammen. Barna er generelt glad i å tilbringe tid med foreldrene sine. Så hvis man kommer med diverse opplegg, diverse plan, så har barna godt av det. Istedenfor å si nei, for bare husk at der menneskehjernen liker ikke nei. Så ja, vi må bare passe på at de ikke utvikler en tanke om at dette her er forbudt, for det som blir forbudt blir bare ekstra interessant. Dette har i hvert fall vært min strategi. Men ja, vi bør også begrense. Vi bør passe på at barna er fysisk aktive i løpet av en dag. Våre barn beveger seg mye mindre enn før. Det har oppstått fedme blant dagens barn. Det vil si at de er kraftigere. De veier mer enn barna gjorde for 10-20-30 år siden. Det kan være fordi de er så passive at de sitter stille store deler av dagen de også. Gjerne da foran en skjerm på skolen. Og nå vet vi at skolen har blitt veldig digital. Og da tenker jeg at når de kommer hjem, så har de egentlig godt av å gå ut. Men vi må også tenke på været, og det er litt lettere å kanskje være på nettet om vinteren når det er kaldt og mørkt ute, enn for eksempel når det er vår og sommer. Så mye i Norge er også værrelatert, men alt i alt, ja, foreldre bør legge til rette for at barna er i aktivitet, for at barna bruker kroppen, for at barna sitter mindre foran skjermen, for de kan både utvikle fysiske og psykiske lidelser dersom de konstant er foran en skjerm, om det så er TV, iPad eller PC, eller diverse spillkonsoller. Så ja, og så tenker jeg frisk luft er veldig viktig, men det er måten vi gjør det på. Personlig liker jeg ikke å gjøre ting forbudt. Jeg synes det er heller bedre å tilrettelegge for at de kommer seg ut, at man finner på noe morsomt og motiverer barna til å delta, enn at man sier nå må du slutte. Så kom heller med alternativer enn å si at nå må du slutte med det. Neste spørsmål. Er det for mye bruk av PC eller nettbrett i skolen? Ja, det er det. Skolen har blitt veldig digital, men heldigvis så har barna mange friminutt. Pauser altså, mange friminutt eller pauser, og da må de jo ut og bevege seg, og da får de også frisk luft, og det synes jeg er veldig fint. Det er mye som er bra med PC og nettbrett i skolen, og det er faktisk at vi bruker mindre papir. Husk at i Norge har vi et mål om å bli et papirløst samfunn, altså at vi nesten ikke bruker papir, at alt er digitalt, nettopp av hensyn til miljø og natur. Så på en måte er det jo fint, men på den andre siden så vet vi ikke hvor godt øynene våre har av at vi konstant blir utsatt for det lyset, altså lys fra skjermen, og samtidig er det jo veldig viktig at vi sitter riktig. Det er jo fort gjort å sitte litt feil, og da kan vi jo da utvikle både nakkeproblemer og andre fysiske utfordringer. Så på en måte er det jo bra. Jo mindre papir, jo bedre. I hvert fall hvis vi tenker fra et miljøperspektiv, ja, da er det faktisk fint. Men personlig er jeg ganske glad i å bla i en bok. Jeg liker å holde en bok i hånda mi og bla i den boka. Jeg hater å sitte og lese for eksempel en god roman, en novelle eller noe sånt noe da på et brett. Det liker jeg ikke. Jeg liker den gode gamle boka. Men på skolen så har det jo sine fordeler. Det kan også være sånn at barna da ikke trenger å bære på så mange bøker. Det er jo ikke bra for deres rygg å ha tunge skolesekker, og da når alle bøkene er da digitale, så har de jo som regel en Chromebook nå, og alt er da digitalt, og da bruker de det. Så en fordel er at da har de ikke så tunge ryggsekker lenger. De bærer ikke på så mye. Det er bra for deres rygg. Samtidig så trenger de heller ikke å huske alle de bøkene de må ha med seg hjem. Og så de har jo tilgang til alt det de trenger faktisk hjemme. Så selv om de glemmer Chromebooka si, så kan man egentlig logge på en hvilken som helst maskin. Og da finner man både lærebøkene og alt det læreren har skrevet. Så det digitale gjør jo at kommunikasjon blir mye lettere.
lettere og mer tilgjengelig. Men samtidig så er det også noe fint med en fysisk bok. Jeg tror også barna våre fremdeles liker å bla i en fysisk bok og se i den, bla i den. Så det har absolutt sine fordeler og ulemper, og det er veldig avhengig, det er avhengig fra person til person og våre preferanser. Jeg håper at dette har vært nyttig. Jeg kommer til å lage flere sånne videoer, fordi denne abonnenten har kommet med mange spørsmål. Jeg tror alle oss har godt av å høre på dette her, for å både kunne snakke om disse temaene. Det er viktige samfunnstemaer. Det er temaer som kommer på norskprøvene. Og ja, så ha en fin dag videre, dere.